var det deilig med en bitte liten kopp kaffe. Den får jo faen meg leggene mine til å se svære ut, vet du. Det deilig. Ja, vi jo en gjeng med kroppsbyggere da, som drar opp hit til Lilleputthammer ved Lillehammer, hvor de har bygd opp en bitte liten by. Og her vi jævlig svære. Her vi store. Det hjelper jo godt på sjøltillit da, de gjør det. Ja. Yep. Hallo. Hallo. Skal akkurat sette på pinnekjøttet, så er det bare å komme inn. Ja. Nå du blitt svær, altså, Knut. Nei, altså, på et tidspunkt så merket vi det at vi kunne jo ikke bli større. Så fant vi ut at da må vi heller oppsøke et miljø som gjør at vi ser mye større ut. Ja, faen. Skal bare inn og poste et bittelite brev her, ja. Det fint, det. Andre ting vi liker å gjøre som gjør at vi ser store ut. Minigolf. Ja. På veggen hjemme så har ikke jeg bilder hengende. Jeg har bittesmå frimerker som jeg rammer inn. Ja. Og drømmen jo å dra til det der, hva heter det stedet fra Ringenes Herre? Hobbitun! Der tror jeg vi ser jævlig, der vi ordentlig grassalle. På New Zealand.